Nå har det gått noen uker siden sist, og... Hvordan er det å drive med? Jeg pusser opp bade! Ah, ja. Så... Jeg fliser etterpå. Hvilken åpen løsningsbad da? Kan jeg se deg sitte og drite på do? Ja, ja. Det meningen. Ja, okay. Hva er du jævla din? Fy faen. Åh, det flytter! Det slått. Jeg pisser opp badet. Har du skaffet motorsykkelhansker, eller? Jeg syklet down helt før, så da hadde jeg de. Jeg fyller masse. Ja, vi skal jo fylle ned svært høl, så. Ja. Ja, det kan vi jo se, vet du. Bare døra til Sander. Det ser ut som en krigszone her. Ja, sånn går det når sjefen låner med gravmaskin. Så ser det vært en bombe borti der, nei da. Det ser ut sånn egentlig. Ja. Sander var her. Her blir bra nå. Ja, her var jo en, der var det en do før, og så, ja, du ser røret i dassen for så vidt. Ja. Det var en vegg. Og på andre siden veggen, da var det sånn skummelt dusjskap eller et eller annet. Nå helvede, skal det legges helt ut. Tenkte kanskje jeg skulle prøve å støve litt nå, hvis du vil se på støving. Ikke nok med det, han har jo stått på og tatt unna den der peisen, se her. Her ser du forskjellen hvor den stakk ut. Han stakk jo helt ut til det der gulvet slutter. Fy faen, så mye unødvendig pass. Ja, det er. Tatt litt av tak på det som er. Nå skal han støve. Ta på det, støver. Han driver ikke med spinning lenger, han er støver. Ja. Det er ikke hvit dekkrøyk her, det er... Grå. Jeg tror vi skal evakuere litt. Det er ganske bra støvet her nå. Ja. Fy faen, ass. Ser det bare ryker ut her, vet du. Kom ut av hula, du kan her. Det er ikke svarte per, det er grå per. Ja. Begynner du å bli grå i hålet. Å nei. Når jeg sitter her, jeg har kjøpt meg hus. Det er billigere opp. Du forstår det, Lexi. Det ser ut som når du driver og snakker kokain, når du ser den hvit stripe langs nesa der. Ja, hvit stripe langs nesa. Det var... Så jo... Det er ikke kokain. Jeg la her. We'll be right back.
Hei. Nå har han det på video. Ja, men det var så mye vann på vinduet, som du sier. 36 weeks later. Her skal Sande stille i vekoen, skal se når han starter da. Ja da. Det er ikke for litt mange biler her nå. Hæ? Ja, men det er jo derfor jeg skal se den litt. Ja, en der, og så er det en der, og så er det en der, og så er det en her, og så er det en her, og så står det hvor mange i Mandal? En. En da, oi. Ja, det er ikke så mange. Det er en sånn vanlig vitt, vet du. Hva faen meg? Se her ut. Ja! Kjør meg gårde. Det er greit. Høy sikkerhet at du kjører med døra åpen. Sander, jeg tror det var... Den er litt skakk. Jeg vannet bilen. Ikke noe vannet bilen litt. Ja, i dag må jeg være litt snill med en og gi litt så på. Ajax, smukt i! Er det noen kjøkkensplei? Ja. Å, herregud, det kommer til å bli kjollete. Nei! Da bruker vi det vi har. Ja. Å, det her er for gul. Folk som vasker bil på selvvask bruker den der ene børsta som gir riper. Her bruker vi huspopp. Å, fy faen. Hvor er BH nå? Hjemme. Du vasker bil og gjennom. I don't have any underwear. Her vasker vi bil. Da vasker vi bil. Det var ikke så dumt egentlig, for det er egentlig jævlig svær å vaske egentlig sånn sett. Ja, det er så godt. Da må du ikke... Nei! Du ser det, vannet bare preller av med en gang. Jeg tror jeg misforstått det var bilpleie her. Ja, du ser det. Det, det funker, det er verste at det funker faktisk også. Ja. Det er helt sjukt. Det føler ikke funker, det er så bra. Hva er det stå på denne flasken der? Få se. Multi-action. Glass and limited surface, ok? Ja. Ja, laminert. Laminert er det. Ja, og den her er jo foliert. Vaske, vaske! Jeg liker hvordan det er skikkelig mye plass akkurat der. Ja. Det er det som er greit. Du kan gå med deg mange på tur. Hvor lang er den bilen her? Nesten 7 meter. Å, herregud. Full gass! Det er som en traktor, det her. På traktortur med Sander. Å, oh, yes. Er det her jeg dør? Hva har vi her, Sander? Her har vi Iveco med, som jeg skal selge. Å, oh, fy faen! Kan du ta et bilde av det panelen der da? Ja. Stenger du kjappa? For å si det sånn, garasjen her bare fylles mer og mer opp. Ja. Hvor lenge har du holdt på nå, Sander? Jeg kjøpte i mars, altså april, mai, juni, 4 måneder. Så på den tiden så har jeg laget den haugen, og så har... Tatt ut døra han gjort? Jeg har tatt ut noen dører. Der var det jo en gang før. Den er borte. Og så har vi bygd gang. Ja. Tatt en ny dør. Så, litt greier. Du har gang. Så her har vi jo litt... Ja, det er jo ikke noe lys her da. Hvorfor ikke det? Jeg må hente kjøpeledningen. Eller kan vi ta strømregningen din? Kan ikke du si hvor mye strømregning du hadde på? 19 kroner? Nei da. 19 kilowatt da, bruk. Vann og kloak. Det må bli lys. La det bli lys! Sa Jesus.
Men vi har jo sånn fancy her. Den lagde til i går. Enda mer lys? Ja, stemmer det. Så da. Ja, oi, det var mye bedre. Det er litt greier det her. Yes. Så det stedet her var ikke her sist? Nei, det er det ikke. Og her han står, det var egentlig døra? Ja, det var, men så det var jo ikke noen gang. Nei. Men det var jo fått gang. Og så har vi revet litt vegger. Og bygd opp vegger. Og laget litt bad. Eller holder på å lage ball. Så vi har støpt og gravd og rør og styr og faen sånn. Så kommer det jo et større vindu der og litt sånn. Så her skal jeg stå og vaske tissen. What the fuck? Her er shit, det her det skjer. Så her skal det jo støpes opp litt gulv her og styr og stelle også. Jeg hadde jo en betongbil inn på plenen for å støpe det her greiene her. Sjukt. Ja, det er gøy. Og så har vi stua, som er i hvert fall en forandring. Ja. For den peisen der var et helvete. Ja, den er borte. Her var det et eget rom før. Kjøkken. Ja, det var jo vegg, sånn typ her. Yep. Så der var jo gamle ganger. Det stemmer det. Så jeg har flyttet inn veggen der, og bygd ny vegg, og lagt inn noen stålbjelk i taket her, og... Jeg kunne sikkert fått gjort litt mer, men jeg er på reisejobb. Jeg jobber bare i helgen. Når jeg er hjemme, da er han på jobb, og når jeg er på jobb, da er han hjemme. Ja. Det er sånn det går hele tiden. Ja, og så har vi fått grill. Det er akkurat nå, så er dette kjøkkenet mitt. Det er det vi så fan. Ja. Det er kjedelig forandring her, ja. Ja, det er det eneste om det ikke har skjedd noe med. Ja, det har bare stått sånn helt siden du kom inn her. Ja. Så har vi andre etasje. Ja! Ta med deg lampen der da! Jeg tror jeg har en lampe der inne. Det er litt lyst. Her! Her skjer det litt av det her også. Det er fortsatt lyddemping her, er det sykt? Ja. Det er så stille inne i rommet her. Så her har jeg fått... Her har jeg fått gipsa. Og har fått isolert, etterisolert. Det ser så fucka ut. Er det den mørke siden av kappa i Sabeltan, eller hva? Nei, jeg er på pinke. Ja, så det er jo litt nytt elektrisk sånn i veggene her, og rør og diverse alt mulig rart. Så har vi jo nye vinduer. De kommer på tirsdag, de nye vinduerne mine. Så har vi jo revet litt i gangen her også, faktisk. Her, ja, på grunn av badet. Ja, nye rør i badet. Bytter alt av rør i hele huset utenom min hos det. Og så er det jo... Satt inn driter her, og så fjernet badekar, og så skal vi ha vaskemaskin og alt mulig sånn her. Malt litt baderomsinnredning. Hjelp veldig å fjerne dere badekar, ja. Ja, fy faen, det lukta død. Ja, det var ikke badekar, det var belegget på gulvet. Det var det som lukta? Ja, ja. Åh, ok. Hvis du går ut i haugen der og lukter på belegget, så lukter det bæsj. Råttent. Æsj. Det er varmt som han spreder, han kommer der inn. Sånn teknisk rom, eller? Ja, det blir sånn teknisk rom, både med litt vann og diverse. Sluk der, og så blir det noe sånn teknisk drit. Det er sånn Harry Potter-rom, det der. Ja. Bare det skulle vært under trappa. Kom. Altså, her er det bare deltaket opp, kan du si. Og så er det Svigås sitt prosjekt med barnerom. Ja. Det er det de har fått til, og så det jeg har gjort siden mars. Det er litt sånn, det er så stor forskjell. De er tre stykk. Du er én. Jeg er én. Her har det jo ikke skjedd noe da, men her sover jeg jo innimellom da. Ja, det er her du driver av... Ja, ja, du sover, sover over meg, du. Ja, jeg sover oppe, da. Sissi.